litt fylla i går. Jeg har sett noe på skolen! Du lite betydelig. God morgen. Klokka er sånn 10 eller noe. Og jeg trodde faktisk for en gangs skyld at jeg skulle sove kjempelenge en dag, men det gjorde jeg ikke. Jeg avslutta forrige flyttevlogg ved at både Fredrik og Markus skulle dra. Fordi Markus skulle opp og jobbe i dag klokka 7. Så han dro hjem til Fødtsund fordi han jobber der. Fredrik ble igjen en halvtime eller noe sånt nå. Og Ole Åknes hjalp til med litt av hvert. Og jeg er så evig takknemlig for det. Litt senere så kom Isabel, og vi så litt på YouTube, spiste litt mat. Og så når hun dro, så dusja jeg og prøvde dusjen. Og ja, så det var ikke så veldig mye mer som skjedde etter jeg sa ha det til dere. Men den bloggen her blir mest at jeg organiserer, at jeg pakker ut, at jeg setter opp skapet mitt, at jeg handler litt, vi skal på IKEA i morgen, mest sannsynlig. Så den vloggen her blir jo også da et par dager, og jeg vet ikke om det her er siste vloggen, eller om det skal komme en flyttevlogg til, det må jeg se litt an på. Jeg har sovet som et barn i natt, eller jeg har våknet en gang bare, og det er deilig, fordi jeg pleier å våkne annenhver time. Men vi fikk jo satt opp senga til slutt, det hjalp Ole meg med. Ole hjalp også til med å sette opp TV-en min. Men det er jo fremdeles ganske mye her som må fikses på. Og først og fremst så må jeg finne noe å ha på meg. Fordi jeg kan ikke gå sånn her. Av en eller annen grunn så har jeg bare fått masse nye kviser. Jeg vet ikke om det er stress eller hva det er. Alt bare blopp, blopp, blopp i går. Så bare ung. Jeg må finne noe å ha på meg. Og så tenker jeg først og fremst at jeg skal ta meg et glass vann. For jeg er så jævlig tørst. Og så skal jeg spise lunsj med Tonje klokka 3, så det er noen timer til. Når jeg kommer til å holde på i dag, så kommer dere jo på en måte til å få et lite overview av hvordan leiligheten ser ut. Og jeg kommer til å vise dere litt etter litt. Men jeg skal få filme en ordentlig leilighetstour til dere når ting er helt settled down. Jeg kommer ikke til å vise rommet til Fredrik og Markus nå. Fordi det er sikkert noe de selv har lyst til å gjøre på sine egne kanaler. Altså dere er nesten så jeg helt døden har lyst til. Og startet dagen min med denne Fireball. Bare for å kikke i gang systemet. Jeg lurer på om jeg skal starte med kjøkkenet. Fordi jeg har litt lyst til å på en måte, når Fredrik og Markus kommer hjem, så vil jeg at de bare skal bare, wow, så fint det er! Så, og jeg digger jo det her. Jeg elsker jo å innrede og pynte og gjøre det fint. Vi skal forresten høre om vi kan male kjøkkenet vårt svart. Fordi vi liker å male. Det er veldig fint sånn som det er, men vi vil spice it up. Så vi skal skrive en hel liste til huseieren og høre om vi kan male forskjellige ting. Klaus Olsson og kjøpe en sånn her bolleting som man kan ha sånn sleiver og sånt i, fordi det er så mye finere enn at det ligger liksom løst, eller? Nei, det er kanskje ikke det. Jeg ble usikker. Jeg kan bare ha det her sånn. Jeg vet at det er normalt, liksom. Men jeg bare synes det er litt finere enn det. Åh, dere skulle hjulpet meg. Om det skal ligge sånn, eller om jeg skal ha det, liksom. For det er veldig fint. For jeg vil overraske gutta, liksom. Hvis det ikke var glass oppstand. Jeg fant jo alt annet enn det jeg ikke skulle ha, da. Så det var jo typisk. Så. Jeg kjøpte desilitermål, fordi vi har med ett, vi, og Fredrik har også med ett. Men jeg bare syntes at dette var veldig kult. Kjøpte en slikkepinne, den var også veldig kul. Og
så kjøpte jeg en sånn her som jeg viste dere i sted, som man kan ta tørkeruller på. Whoops. Så nydelig. Wow. Supert igjen. Fredrik har akkurat sagt at han kommer snart, så det er jo veldig hyggelig at man blir litt flere. Han blir jo ikke her lenge før han drar videre, for han er så opptatt i dag. Jeg orker ikke. Den okay. Første filmen som fikk meg til å aldri få sove var Grudge. Ja, jeg vet. Den første jævla scenen, det er hun der oppe. Orker ikke det? Jeg vet ikke om dere unger i dag hadde blitt redd av denne filmen, men jeg så den, så fikk jeg så. Jeg er fremdeles redd av denne filmen. Ja, altså, jeg kunne ikke, jeg så det ikke mye mot døra på 3 måneder. 3 måneder? Så søtt, prøv 3 år, Fredrik. Åh, Gud! Ja, du går først. Ah, fy faen! Du går først! Du må gå opp da, jeg må... Jeg ser jo ikke dritt her, vet du hvor jævlig klikken det her er, eller? Vet du, det her er jo sykehus da! Det er masse maling og piss her! Så lite det var! Jeg trodde det var dritsvært! Hva er det her for noe piss? Skal vi se hva som er kofferten? Åh, fy faen. Hvis jeg går opp nå, tenk om den spretter opp den stigen, og så kommer vi ikke ned igjen. Men Ellie, da dør vi sammen. Så må vi være her til Markus kommer hjem, og han kommer jo ikke til å tørre å dra ned den. Han kommer til å tro at det er noen andre som kommer. Ja, men Markus kommer til å høre oss, men han kommer til å si, nei, jeg beklager, jeg kan ikke. Og så er det ingenting. Ingenting! Ja, da forventer han slapp. Men jeg tror ikke det her var hovedrommet. Nei, men det er en av de tingene vi kan spørre han ut her nå. Jeg har en jobb jeg må gjøre egentlig, men du distraherer meg. Ja, men det kommer ikke til å endre seg, bare sånn. Men det er ikke så mye som skal til, da. Oi, kom og se den samfunnen her! Ja, kommer nå! Jeg kommer til å falle ned. Vet du hva? Det vi ikke må gjøre er å dra opp hit på fylla og sånn. Folk kommer til å dø. Ja, nei, jeg tror... Oi, nei, men Nelly, nå kommer det til å skje fordi du sa det. Jeg hadde glemt at den hemsen var her, eller? Den kommer vi til å komme til å... Åh, vi faen skal ligge... Åh, jeg vil sjekke hemsen, og jeg har dukket. Det er kjempeskummelt der oppe. Folk kommer til å falle ned og brekke nakken og sånn. Skal vi pule der oppe, eller? Og så hører vi at noen bærer... Ja, det! Og så hører vi at noen bærer opp, og så går vi opp og ser, og så er det tomt. Åh, men det som ikke er gøy er den trappa her. Det var litt stilig da, men jeg håper at dette er vårt private, liksom. Jo, jo. Jeg tror ikke det kommer noen inn her som skal dele noen plass. Ja, obviously. Men at vi har mer da, som felles. Ja, det håper jeg jo, fordi jeg har mer ting som skal hoppe der. Vi ble enige om at vi skal sette vinglass og sånn her, og at vi skal ha litt sånn... Hva var det? Cognac-glass. Cognac. Men er det du har drikket cognac, Nelly? Men jeg drikker cognac hele tiden. Drikker du cognac? Er det fint på det? Ok, nå er Markus oppe på hemsene. Nå skal vi sjekke om vi hører inne på rommet mitt, om jeg kan høre Markus pule. Ok, vent litt! Hvis jeg står med øret inntil døra, så hører jeg 10%. Ok, greit. Så nei. Det var ikke så ille. Nei, nå ser det som jeg rir da, det er jo ikke det som er. Jeg rir ikke til vanlig, men nå måtte jeg for å få lyd. Mamma, hvem er som skal bo i det lille skapet? Så sitter jeg og Markus og spiser frokost i leiligheten. Markus sin første, både første natt og første frokost. Hvordan var natten din? Natten har vært veldig bra. Ja. Så jeg våkna av de tømme søppel der ute, eller sånn. Uten om det er sånn der. Åja. Nå så måtte vi dra ut TV-en til Markus der, fordi vi trenger wifi for å sette på Apple TV-en. Så det suger jo skikkelig dritt. Men det er kongen av, nei. Kongerik for en lama. Kongerik for en lama. Så vi ser på god gammeldags DVD. God gammeldags DVD, det er veldig hyggelig. Det klesskapet jeg kjøpte er umulig å sette opp, fordi det virker som det mangler en del, som eventuelt at dette er i flytten eller noe, men det står skjevt. Nå så skal vi kaste det, men først må vi bli kvitt det her, og da tenkte jeg at vi skulle kaste det ut vinduet ned til Fredrik. Går det her da? Skal jeg bare kaste den? Åh, det er så effektivt! Ja, vi valgte jo å kaste hele skapet mitt, så nå skal vi hoste en liten, et lite forspill. Etter faen jeg, hvor mange er det som har svart egentlig? Kommer kanskje sånn 6, 7, 8 stykker eller noe, så det blir hyggelig. Men jeg må bare spise litt middag, for jeg har bare faen spist et knekkebrød i dag, 3 stykker. Det har skjedd veldig lite flyttevlogg-aktig greier i dag, og det er fordi at jeg har ventet på å få opp skapet mitt, så jeg kan begynne med klærne mine, men jeg fikk det jo aldri til. Men vi skal på IKEA. Hva skjer? Hva? Hva skjer? Nei, jeg fikk en lyskestrekk. Lyskestrekk? Ja. Hva er det for noe? Det er andre gang du filmer deg, jeg har gått med siggen i kjeften, jeg ser syk ut. Du er syk. Ja, takk. Vær så god. Men vet du hva som også er sykt? Det er sykt digg å ha kleskap på rommet sitt.
Han fikk tre kleskap og lysekroner. Jeg hadde da 4 kvadratmeter større rom. Så lite verdt å ta det rommet, ass. Nei, men vi skal på IKEA i morgen tidlig. Og så skal jeg finne meg kleskap. Så det er nice. Det gleder jeg meg til. Da ses godt. Da ses godt. Er Karvøy en øy? Ja. Hva skjer? Trøtt. Markus er trøtt. Klokka er 10:30, og vi er på vei til IKEA. Rette! Og liker dere IKEA? Jeg liker å være der alene, men jeg er litt stresset med at jeg skal dit med dere. For at plutselig 3,5 timer fra nå, så... Åh, den vil jeg ha! Men vi har litt ting vi skal kjøpe, litt lamper og sånn. Fordi det er veldig rart, men på noen rom så er det ikke opphengte lamper i taket. Det er litt sånn spesielt. Og med noen rom så mener det i hennes rom. Og stua. Og stua. Der er det jo ingenting. Stugo. Vi har ikke spist frokost, så hva skal du ha? Boller? Kjøttboller? Kjøttbulle. IKEA sine svenske kjøttboller. Altid. Fredrik kjøpte seg. Jeg blir litt bra ost og skinke. Det er rart at ikke maten kommer i sånn flatt. At du må skru den sammen selv. Skru sammen maten selv. Ja, fordi vi er på IKEA. Jeg glemmer meg til glass, altså. Ja, vinglass og sånn. Det her er det minste jeg noensinne har kjøpt på IKEA, tror jeg, mens jeg har vært her. Det pleier alltid bare sånn. Og så masse flatpakker. Plantene er mine, for å si det sånn. Og det her er en apelsinplante, så det vokser apelsiner på. Og nå skal vi betale for det her, og så skal vi inn til kommoden min. Da har jeg fått meg en ny kommode. Jeg har faktisk spørt meg Berten, jeg bare sier det. Da har jeg endelig kommet meg hjem. Takk Gud, det her er siste flyttebil, ass. Vi skal kjøre ever. Jeg kommer aldri til å flytte ever again. Jeg så det var noen som kommenterte på det i forrige vloggen, at herregud, du flytter så mye. Men det kommer en egen video på hvorfor jeg flytter. Men jeg har endelig fått tak i kommode. Jeg har levd litt nedsendt de siste dagene nå, fordi at klærne mine ligger strødd utover hele, og det er søpplesekker overalt. Fredrik, det kan faktisk hende at jeg trenger hjelp til å bære den over dørstokken. Nei, men still the bitch. Jeg er en svak bitch. Grepe bitch. Åh, god. Du fann, jeg dunket så mye den greia i taket på bilen din, den som henger ned. Ja, ja. Ja, altså jeg er liksom... Jeg har så mye sår og dritt og merker og kutt og helvete. Nå har du tid til å hile litt. Nå skal jeg hile. Så er det på den i morgen. Så er det på den i morgen! Jeg har kjøpt et nytt kleskap. Nei, jeg har kjøpt så mye kleskap. Men faen, altså, vet du hva? Jeg kunne ikke hvis jeg hadde våknet i morgen, så hadde stått en bil der ute med en nytt sånn her 2-meterskap. Da hadde jeg... Det blir så bra! Oi! Søndag 19. juli, og jeg fikk gjort sykt mye i går! Vinduskarmen min er søt, og så fikk jeg hengt opp klærne mine, og jeg puttet masse klær her, så nå står jeg bare igjen med én søppelsekk med klær, som jeg driver og legger ut i hauger og sånn. Ved pulten og TV-en så har jeg ikke fått gjort så veldig mye enda, fordi jeg tenker at jeg vil fokusere på å få ferdig klærne og sånn først, og det ser ut som jeg blir ferdig i dag! Camilla og Ole kommer snart. Det blir sykt hyggelig. Grunnen til at jeg ikke filmet så mye i går var fordi at kameraet mitt gikk tom for strøm, og når kameraet mitt var ferdigladet, så kom det noen folk over her, og vi satt og drakk litt øl. Eller jeg gjorde ikke det, men Fredrik hadde noen venner her og satt og drakk litt øl, og jeg snakket litt, og det var veldig hyggelig. Det ser ut som jeg blir ferdig i dag, ass dere. Det blir sykt digg. Jeg skal få hengt opp de lysene der og sånt på veggen, og det tenker jeg er det siste jeg gjør. I morgen så skal vi ned i gamle leiligheten for å vaske litt og rydde litt. Jeg tenker jeg skal ha med meg marsjonen min og kamerastativet mitt. Og så skal vi bare ha det sykt gøy. Vi skal ikke være der for klokka 3, for da er Tonje tilbake i Oslo. Så da møtes vi der for aller siste gang. Og så... Ja,
fikser vi opp hele leiligheten. Men ja, altså, jeg har masse, masse plass til å trene her. Det blir sykt digg, få i gang Nelly blir sunn. Jeg skal kjøpe meg yogamatte og piss, for å prøve å ha gjort det i morgen. Ja? Det blir borte hos faen. Hallo igjen. Hallo igjen. Hallo igjen. Hallo igjen. Hallo. Der står på høyre da, for å si det sånn. Zion! Nå har vi endelig kommet hjem. Fredrik har fiksa internett, så nå har jeg friends på TV! Så det er veldig digg. Fredrik har stått på kjempemye i dag. Det føler jeg vi har gjort også. Vi har vasket ned, så å si hele leiligheten. Jeg mangler å ta vinduene mine, pluss litt sånn smågreier på rommet, så er jeg ferdig. Så vi fokuserte på å ta liksom hovedrommene først, og så kan man gå tilbake og ta sine egne rom sånn etter hvert. Vi har jo funnet litt over en uke på oss til å vaske ned, så... Men alle Karane! Men alle hovedrommene er i hvert fall tatt nå, så det blir digg. Ole skal jo funnet litt bo der i en uke til, så... Stakkar. Så ja, jeg vet ikke om det er noe spesielt mer jeg kommer til å vlogge nå. Jeg føler ikke jeg har vlogget så veldig mye for del 2 av den vloggen her. Men jeg tenkte at jeg skulle ta det siste ferdige rommet i morgen. Og så skal jeg vise dere hvordan rommet blir. Det kommer en apartment tour. Thomas skal filme den for meg, så det setter jeg veldig, veldig stor pris på. Åh, jeg er så jævlig sliten. Kroppen min bare, eller beina mine bare pulserer. Men nå skal jeg se på Friends og sove. Yes, folkens, da er det fredag 24. juni, og de siste dagene har gått helt sinnssykt i ett. Vi har ikke gjort så veldig mye spesielt her i leiligheten, fordi vi har hatt litt besøk hver for oss, og... Ting har bare, jeg har bare villet slappe av og kjenne på at jeg har et hjem, holdt jeg på å si. Så jeg har ikke gjort så veldig mye. Jeg har litt sånn småplukk igjen. Greia er at jeg skal selge den som står her, fordi jeg vil ikke ha den lenger. Fordi, altså jeg har plass til den her inne, men det som på en måte har vært litt sånn min greie her nå, er at jeg vil starte litt på nytt, ha litt sånn fresh start. Ikke ha så mye dildal rundt omkring. På den hylla så hadde jeg alle sånn sminkeprodukter og sånn. Den var veldig fin, men det så veldig rotet ut. Så når jeg på en måte har fjernet alt sånn småplukk, så tror jeg det blir veldig fint her. Så nå driver jeg faktisk og redigerer på del 2 av flyttevloggen. Jeg har satt på min aller første klesvask, fordi Fredrik har ikke gjort noe annet enn å vaske klær siden han flyttet her. Men som sagt så kommer det en apartment tour. Thomas, kompisen min og fotograf skal hjelpe meg med det, så jeg gleder meg veldig mye til det. Markus har jo så vidt vært hjemme i det hele tatt, så han har ikke fått gjort noen ting på rommet sitt, stakkars. Her så ser dere litt av hvordan rommet har blitt. Jeg er jo grøslig fornøyd. Vi fikk endelig til TV og stereo for... 2 dager siden, sånn helt dønn. Jeg har ikke gjort noe annet enn å prøve meg på den TV-en. Så jeg måtte ringe han som solgte den til meg for å få fiksa den. Der, ja. Veldig gutt. Men jeg tenker at det her er det dere får nå. Det blir ikke flere flyttevlogger, fordi det er rett og slett ikke mer å gjøre her. Men jeg håper i hvert fall at dere har likt disse to her, og at dere gleder dere til house tour. Jeg gleder meg veldig mye til å vise dere frem. Det kommer en egen video om et par dager hvor jeg forteller hvorfor jeg har flyttet. Litt mer sånn background story. For det er ikke bare at jeg ville flytte, det er litt sånn... Litt smågreier. Ok, men tusen hjertelig takk for følge. Tusen hjertelig takk for feedbacken på den første vloggen. Jeg ble dritfornøyd med den, og redigeringen er så gøy at dere legger merke til det. Fordi jeg legger så mye energi i enkle videoer, og det er veldig gøy at dere ser det. Jeg synes det også er kjempegøy at dere er så gira på at jeg skal bo med Markus og Fredrik, og jeg er kjempegira på det selv. Vi begynner å komme og settle down her i leiligheten, og vi gleder oss til å filme masse, masse fete videoer for dere. Det er bare å kommentere i kommentarfeltet om det er noen videoønsker dere ønsker å se. Men jeg skal for første gang prøve meg på litt pranks, så det blir jo veldig gøy. Jeg er ikke noe flink til det, for jeg får så dårlig som hvitt det. Tusen hjertelig takk for følget. I love you guys. Så ses vi om et par dager. Ha det!